Jeg piller neglelakk. Gjør du det akkurat I det vi skal begynne? Det så irriterende lyd. Hører man det? Ja, det hører man. Det dritirriterende. Er det sånn? Ja, fordi det en knikkelyd I bakgrunnen. Det jo allerede en summelyd I bakgrunnen, fordi vi sitter på Live Cube. Live Cube! Ice Cube. Ice Cube. Det. Det Live Cube. Ja. Det ikke Live Cube? Det ikke Ice Cube? Nei, det Live Cube. Ice Cube? Gjør seg nikk. Ja, det Live Cube. Ja. Fingeren sitt studio. Vi sitter her I et ekstremt lite studio som vi har begynt å sitte I. Det vel ikke stort større enn rumpullet ditt før operasjon? Ja, det sant. Det var på vei til å bli så stort. Fordi vi vurderte jo faktisk å ha studio I rumpullet ditt. Ja, men så ringte fingeren og sa «Jeg kan tilby dere et trangere hull». Vi sa «Vi kommer og scouter». Vi scoutet. Ja. Og si fra dere hvis dere synes at det dårlig lyd og sånn, men vi får ikke gjort noe med det. Nei. Lyden skal jo helst være på merke, og vi skal jo etterstrebe at den skal bli så bra som mulig, men det jo et litt annet studio vi sitter I nå. Ja, og så det jo en, vi mangler sånn vatt på den ene veggen, og med min irriterende stemme så smeller jo den inn I den veggen som ikke vatt. Gå tilbake her. Prøv å kikke litt inn mot vattveggen. Ja, jeg må se inn mot molton. Merker dere nå at det en annen type stemme hvis jeg ser inn mot Molton-veggen? Ja. Der det hår på veggen. Hvem det som har håret på veggen? Synger det, det syngedamer I studio her, Fjøse? Det syngedamer her! Det fint. Faen, det det Og de gnir seg mot Molton. Ja, det må de slutte med. Du vet at når de wailer, så en av kriteriene de har, at de må ha Molton-vegg å gni seg mot. Jeg var ute nå og hentet kaffe. Der har de sånn fancy kaffemaskin, sånn som de har på TV2, med iPad, og sånn vifte, så det ser ut som de har et romskip I bånd. Jeg har prøvd hjemme på iPaden til Jakob. Kommer ikke noe kaffe ut. Ja, du trykker og trykker og trykker. Det som flaut nå var jo at det var nummer en, en mann som snakket engelsk der, så jeg sa, hvorfor må du snakke voksenspråk når jeg til stede noe? Jeg ikke skal høre. Nummer to, så synes jeg det jæskla irriterende når man ser folk på jobb, og de har... Når man ser folk I øya. Ja, det jævlig det. Jo, man ser folk på jobb som har slides og powerpoints, og du ser at de på en måte ulykkelige I fjeset, fordi de sitter på møterom og har slides og powerpoints. Da tenker jeg alltid, Lisa, må alle... Ha det helt likt, spørsmålet. Kan kanskje man droppe slides og powerpoint en dag, bare prate, ikke ha den skjermen? Fordi jeg tror det gjør at det går saktere De redde for at folk ikke skal få det med seg hvis det ikke på powerpoint. Da det som ja, men nå sa jeg det bare, da sklir du ut. Ja. Men hvis jeg har sittet hjemme og jobbet med plansje, som jeg liker å kalle det, altaltså for jeg blir jo hvor... For det ingen som bruker overhead lenger? Nei, du krenka. Ja. For du elsket jo overheaden. Elsket overheaden? Og så mye og som jeg tullet med det. Ja, og du tror jo at hvis vi hadde hatt med overhead I showet vårt, så hadde folk ledd. Mens... Nei, det tror jeg ikke. For jeg tror ikke folk vet hva det lenger. Nei, det det. Det et fossil. Ja, altså det jo liksom som å ha en vits om telex. Der folk tenker... jeg hører hva, at det et artig ord, men jeg vet hva det Jeg ser for meg I sånn type møte med powerpoint. Altså, jeg hadde altså blitt så søvnig. Du har jo av og til, når vi pitcher på TV, da begynner du med mobilen din, da begynner scrollfingeren. Nei, jeg elsker når vi viser ting av oss selv, som vi har gjort. Jeg elsker å se på hva vi har gjort. Så kommer slidesene, da faser du ut. Ja. Og når, alle de fra produksjonsselskapet skal... gi sånne kloke ting for å selge inn og sånn. Ja. Da bare tenker jeg sånn, hørt det før. Og det som ekstra gøy da, jo at du faser ut, ser ned I mobilen din, sjekker face. Ja, nå har jeg ikke face på mobilen lenger. Det bra, men, fordi face tok over livet ditt. Ja, tar på meg headset og hører på og ser på Mena-TV, gjør jeg nå. Ja, det også spesielt å gjøre, men det som gøy at du da, etter at alle har sagt kloke ord om meg og deg, ja. Der vi har på en måte sagt til produksjonsselskapet, vi går ut I kanalen, pitcher dette, du sa, du sier med hele ansiktet ditt, dette synes jeg var kjedelig med slides, så blikker du opp, og så sier du ofte det de akkurat har sagt.
For det jo klassikeren man gjør. Dessverre, alle mennesker gjør det. Alle kjenner seg. Det ikke sånn, dette tønne, hun gæren, liksom. Det helt vanlig, men det så jævlig gøy. Når du ikke har følt øret ditt hører ja. Noe, så tenker du, det var jævlig smart. Mm. Så glemmer du, oi, det var Jens Bull som sa det, var ikke hjernen min som sa det, så sier du liksom, ja, så det som viktig med tusen tønne og så bare, det ble nevnt for ett sekund siden. Det står jeg innenfor. Men det jeg håper ikke folk, forrige gang vi lagde show på Lull, ja. Så var vi jo veldig skjøre og gikk i frø, og da hadde vi en helt annen tone på podcasten, husker du det? Nei, hadde vi det? Var vi så redde og lei av oss? Ja, vi var lei av hverandre, ikke sant? For vi jobbet sånn gang. Jo, men det var også fordi at vi samtidig som vi hadde show, hadde vi faktisk også TV-show. Mm. Så vi var jo inne i rasshølet til hverandre hele tiden. Ja, men nå har vi jo ikke sett hverandre på i hvert fall 8 timer. Nei. Nå det jo helt rolig. Nå pugger vi jo tekst til showet 6. september. Nå begynner det å bli utsolgt masse, og det fikk jo jeg litt panikk for i forrige uken da du var faktisk syk. Hadde du panikk? Ja, eller jeg hadde ikke panikk, men jeg får jo litt panikk når du ringer og sier Audun Lysbakken, ja, som fastlegen min heter. Ja. Han sier at jeg har kanskje kyssesyke. Ikke få panikk. Og så sa, og inni hodet mitt så sa jeg til deg, nei, inni hodet mitt så sa hjernen min, ok, det jo jævlig kjedelig, og jeg har hatt kyssesyken 2 ganger, så jeg vet hva det ja. Og man skal ikke kunne ha det 2 ganger, så jeg vet absolutt hva det men... Da mente Audun at det var noe annet du hadde hatt den ene gangen. Nei, jeg hadde 2 forskjellige. Først hadde jeg mononukleose, og så hadde jeg en avart av Epstein-Barr kyssesyken. Ja. Ja, der man kan få streptokokker inn i hersen. Men det bare for å avslutte før du skal fortelle fasit her, ja. Er at så sier jeg til deg, da avlyser vi bare premieren og avlyser masse. Men så gikk jeg billettluka rett etterpå og sa, mye solgt, eller de bare, alt utsolgt i 2 uker fremover, omtrent da. Det det få billetter igjen da. Det noen billetter igjen til premieren til Fungfolk? Hvis dere skynder, det står liksom at det noen billetter igjen hvis man har lyst til å gå på premieren. Mm. Men jeg vil jo si at det dritgøy å gå, ja nå det utsolgt faktisk på lørdagen nå da. Men det jo også gøy å gå liksom utover høsten. Når fordi... vi har spilt oss inn litt og begynner å tulle og fjolle, og det drar seg til, altså nå i starten på premiere, altså premiere alltid helt jævlig, synes jeg. Nei, det gøy med kjendis, og det gøy at fedrene våre til stede, fordi vi har jo 20 minutter show om Sverre Tusvik og Eirik Tønne ja. I starten, som folk kan glede seg til. Jeg har forberedt pappa. Vi kjører, pappa. Jeg beklager mot å si det, og det var jeg. Som fant opp Lisa Tønne. Ja, men jeg snakket med det var jeg som fant opp i går. Ja. Og da sier han, så sier jeg at vi snakker en del om dere, pappa. Har du ikke fortalt ham hva dere sier? Jo, men jeg... Har du ikke lest manus til han? Jo, jeg har lest litt. Det må du gjøre. Ja, ja. Jeg har lest til pappa, han sa, jeg snakker ikke sånn i det hele tatt. Og ja. Da lo mamma og pappa og Ane og bare, haha, det gjør du! Ja, ikke sant? Og mobbet han. Mens... Og Ane var krenket. Var det med, ja? Ja, fordi vi snakker om at, at homofile, søsteren min menneskerettighetsforkjemper, og homofile, hun forteller meg om homofile som blir hengt og lynsjet, ja. Og da sier Anne, de blir faktisk ikke hengt i Aserbajdsjan, så det veldig feil fakta, og jeg bare... Kan vi få lov til å overdrive litt på homoenes vegne? Men har de det så godt, de homoene i Aserbajdsjan? Nei, men de blir ikke hengt, men altså, jeg bare, kan vi ikke bare, altså, det jo noen homoer som blir hengt der ute. Men, må faktafart, det som Sofie Lise sin musikkvideo om FRP, har du sett den? Nei, den har jeg ikke fått med. Faen i helvete, du må jo se den, du hadde jo elsket den, den kjempekul. Har du lagd en musikkvideo om FRP? Mot FRP, som Morna Jensen, som så fin. Åh, og vet hva som skjedde? Hva skjedde? Jeg glemte å vise deg den, jeg visste at jeg skulle si til bilen til deg at dette må vi snakke om. Faktafeil, hva heter det der, de som skal bare sitte og sjekke fakta? Faktafaen, eller hva faen det heter inne på internettet, liksom. Ja. Alle VG og Dagbladjournalistene. Ja, la oss kalle det for internettets korrekturlesere, da. Ja, korrekturavdelingen på internett har da sagt det faktisk feil det Sofie Lise sier i den musikkvideoen, fordi de har ikke tatt bort barnebidrag fra uføre, de har bare tatt det litt ned. Og det har de brukt
450 sider på å forklare for å faktasjekke, ja. Og ringt manageren til Sophie for å få henne til å kommentere, og så tenkte jeg sånn, ja, men akkurat nå har vi en jævlig kul musikkvideo her. At hun sier ett sekund, og da lo Martin så mye, for han sa, hvis korrekturavdelingen på internett skal høre på Tusvik og Tønne og gå dem I sømmene, så hadde de hatt en jævla lang jobb, for vi, jeg mener jo, all fakta som vanlige folk, som Sophie, Lise og du og jeg, sier, må være lov å overdrive og være feil. Det kalles for sleivfakta. Særlig når politikere kommer med sånne fakta. Hun hadde jo funnet det via Arbeiderpartiet sine sider. Da kan ikke Sophie Elise står til ansvar for at politikerne... Arbeiderpartiet har dratt på litt når de skulle henge ut FRV. Ja, og pluss det var nesten riktig. Det ikke, det den musikkvideoen handler jo faen ikke om det. Det handler om at det en jævlig kul musikkvideo ja, handler som handler om Morna, aldri mer FRP, som en ganske hard påstand. Jo. Og helt riktig, det vekte engasjementet I meg. Men dessverre, dessverre... Så ser det jo kanskje ut som at, altså jeg vet ikke. Det ser ut som Sophie Elise sine pupper stemmer FRP, ja. Dessverre. Men, og munnen. Altså ja. Ikke det som kommer ut av den, men selve innholdet. Rumpa stemmer kanskje venstre. Ikke MDG I hvert fall. Nei, det tror jeg for mye plass. Ja. Det vel fett. Fett I rumpa. Det det? Ja. Det ikke det man derfor skal... Kardashian kan ta sånn der, hva heter det? Ultralyd, ikke, men sånn der røntgenbilder, ja. Og du ser ikke noen implantater I rassa, for det jo bare spruta inn med fett fra leppene hennes. Fra hjernen. Ja. Mm. Og det litt synd at Sophie Elise-parodien min borte fra showet vårt. Ja, det veldig synd. Men den skal vi ikke få brukt. Ikke si det så engasjert. Den skal vi få brukt senere. Du jævlig menneske. Du skal få lov til å stå på Egertorget og være Sophie Elise, og så skal jeg komme, så skal jeg da... Skal du si... Alle sammen! Kjempe! Kjempe, synes du gøy da. Nå skal Sigrid få lov til å være karakter. Politisk og flott, politisk og flott. Men altså, det blir jo, du skal jo være karakter I showet. Det jo fordi vi skal ha plass til vise om løgna, som jeg, etter mye motstand I mitt eget sinn og mot deg, har gitt meg på, fordi jeg synes det... Det fascinerende at du har gitt deg på noe ikke jeg har presset gjennom. Du har hatt en diskusjon med deg selv, kvinne. Ja, men jeg skal fortelle noe vakkert. Ja, da må du sitte stille. Sitte rolig I båten. Ta meg en slurk kaffe, mens du forteller det vakre. Jeg har lært meg å vise om løgna med fingerspill. Ganske godt på gitar. Sånn at ikke jeg skal ødelegge en stemning I salen. Mm-hmm. Jeg jo I utgangspunktet mot å gå ned I stemning. Men så har jeg gått I meg selv, kjære tønnefjes, ja. Og tenkt. Lenge, eller? Hva ville mene at jeg var gjort, tenkte jeg. og hun hadde gått I gråt. Og hun hadde gått I rett og gråt. Og hvorfor følger så mange? Jo, fordi man venter på gråt. Ja. Tiden her for å gå I gråt. Jeg vil jo si at det ett menneske som kommer til å gå I gråt, så det jo meg. Og du sier sånn, å, men jeg vil at du skal gråte, sier du på hver prøve. Jeg kan ikke stå bare med deg og femunt fik og gråte men med en tom sal. Men jeg kommer ikke til å få folk til å gråte. Nei, det sant, for du lam I halve ansiktet, så man blir jo ikke lei seg å se deg, man blir bare skremt. Ja, man blir, og så blir man litt sur, og så tenker man, åh, så sur på deg. Hun fortjener det, tenker man. Det var ikke det vi har hatt prøveshow, og da lo folk mer av deg enn meg, selv om du lam I halve ansiktet. Og det som var irriterende da, var at det hadde vært sånn kommentar under en sånn annonse for vårt show, og da var det en som hadde vært på prøveshow og sa, jeg synes det var litt langt, det kan roe ned litt på føding ut av rumpa på Sigrid. Og da ble jeg så såret. Da ble du så lei deg, sånn helt ordentlig, jeg skjønner. Det gikk sånn å måtte rydde kjøkkenet kjempelenge, så sier Martin, men Sigrid, dere har jo kuttet ned på det. Og så sier jeg, ja, men det var ikke det, det bare at jeg vet at det var langt, det var derfor vi hadde prøveshow for å kutte ned på ting. Kutte på alt, men allikevel, jeg skjønner det så godt. Fordi det, jeg synes jo det veldig gøy at man føder ut av rassa, og jeg synes vi har fått til nå en god dialog der. Sånn at det skal på en måte ikke være sånn, å Sigrid skal ha et one woman rassa show. Nei, det det ikke nå, altså. For nå har vi jo det morsomme der du tuller med at jeg ute på savannen og føder gjennom rasser. Ja, det helt nydelig. Folk må glede seg til å høre om rasser. Jeg ble så krenket, så tenkte jeg, jeg vet ikke, for jo. Martin
Det var Martin som fortalte meg dette. Hva faen skjer med Martin Jøndal? Hvorfor gjør han det? Han vil holde deg nede. Ja. Vet du hva? Det der hans psykiske hijab. Det hashtag hun spanderer. Yes. Det kampanjen I dag som hun spanderer kampanjen. Ja. Som du blir, det makt... Nei, hva heter det? Diskriminering I næringslivet. Ja. Og hvis vi ser på meg og Martin sitt forhold som en business I næringslivet, som en barcode-bygning. Så holder han nede. Han nede. Ja, han sier det, og så samtidig så trer han på deg en usynlig niqab, så ikke du skal friste han samtidig. Ja, ja. Fordi det holder ikke med hijab på meg. Nei, du må ha niqab. Ja, og vet du hva? Han har jo ikke fått ligget med meg siden 25. juni. 1845, hver siste 25. juni, 1845. Han pressa kuken inn. Mellom disse bergene her Ja, det var tider det Da kuken kunne komme når den ville Mens nå I disse dager I dette nyopererte samfunnet Da blir det ikke besøk Nei, da besøk. Blir det ikke noen besøk Nei, men, han... men hvorfor, du skal jo ikke ha den I rassa Men du har jo sydd på et ekstra hull I midten der Det derfor? Nei, det begrodd snart Hvorfor kan du ikke ha den oppi der da? Jeg må vente to uker til, så kan jeg det Jeg skal vente seks uker Har det gått seks uker siden 10. juli? Kan du være helt ærlig på en ting da? Jeg kan ikke telle. Kan du være helt ærlig? Det litt deilig å ha en sånn unnskyldning? For, å, liksom, for jeg vet jo at du også ser på liggingen som arbeid. Ja. Som, jeg ser på det som vasking av badet. Ja. Jeg kan bli kåt av det, men ofte bare gjør jeg det. Ja. Ikke sant? Men det deilig å... Jeg blir kåt av å, hvis det helt skinnerent på badet. Da blir du kåt. Bli jævlig kåt. Ja, du ble jo det I går når jeg kom til deg. Ja, da ble jeg kåt. Da var jeg kåt. Det var synd du avbrøt meg. Jeg kunne jo endt I en multiorgasme. Det var derfor jeg ringte først. Gnitt på låra mine og kommet. At du får til det. Og det det jeg mener, så du ser kanskje på liggingen med Martin som en sånn ekstra arbeidsoppgave, som du måtte nå slipper. Jeg kan også kjenne av og til på at jeg glad I ligging og det mer, men av og til så kan jeg jo kjenne på at det kan være litt deilig å bare ha litt mensen. Ja, men jeg har jo... Sånn at ikke liksom, jeg føler på samvittigheten for at nå kunne jeg ligget, og så gjør jeg det ikke fordi jeg lat. Mens når jeg mensen, så kan jeg være lat og si det fordi jeg mensen. Men jeg har jo gitt han avsugninger. Ja, og jukser og sånn. Det regner jeg med han gjør, fordi da må jeg vaske ja, hele huset. Men du kan jukse han. Nei, det gjør ikke. Det gærent. Det ikke en avrunkning av Martin Jøndal. Det får han faen meg klare selv. Du gæren, eller? Det kan hjelpe han Ingen litt. Mann. I dette land. Hvis det digg å bli runket av en annen. Jo. Nei, nå må du gi deg. Man har jo sin egen runkespesialitet. Ja, men du må jo følge med på hans runk. Man liker bedre å bli avsugd da med runk inn I bildet. Man Nei. Liker jo ikke, og jeg vil bare bli runket. Ikke sug! Ikke sug! Hvor, altså, jeg vil bare bli runket. Ja, men det orker ikke jeg å suge så lenge. Da blir det... Jo, du må suge. Drag I kjeften. Mm. Nei, da får jeg så vondt I kjevene. Jeg fikk kritikk I sommer at jeg ikke svelger. Av hvem fikk du kritikk? Vennegjengen min. Ja. Vi må jo suge hverandre, ikke sant? Ja. Men det et problem at man bare lar det komme I munnen og går og spytter det ut? Altså, må man gjøre sånn? Mm. Jeg lar det ligge I munnen, gjemmer det under den store tanna, ja. Til morgenen etter, og spytter det I trynet på ham. Sier jeg. Jeg skal ha ditt stygge troll, fordi du ikke kunne telt på ham. Ja. Nei, men jeg synes ikke du skal få kritikk for ikke å svelge. Nei, det enig. Jeg synes det feministisk frihet veldig, å velge. Hvor jeg var veldig på det. At jeg liksom, men da tenkte jeg som protein, tenkte jeg da. Og da lot jeg ofte være å spise kveldsmat. Mm. Sånn at jeg skulle ha en motivasjon for å bli ikke mett. Ikke sant, ja. Det ikke så dumt det, Lisa. Nei. Fordi man, ikke sant, hvis du får for mye protein da, Så må du gå løfte vekter for å bruke proteinet, ja. For å bygge muskler. Og hvis du I en lang periode nå, for eksempel foran show, vet at det kan ikke løftes vekter her, ja. Så det dumt å svelge. Ja, det gjør. Da det bare vinningen opp I spenningen. Ja, og for å si det sånn, I min livssituasjon, så det ingen grunn til å svelge om den. Jeg tenkte det var ingen grunn til å bli sterk, tenkte jeg. Her det bare muskelsvinn for alle penger. Det det også. Ja. Nei, men jeg tror at folk vil verdsette fungfolk der ute, vil verdsette dette showet. Selv om vi går
For vi grovere denne gangen, ja. Men vi også roligere på en måte. Og vi går jo ned da I livskrise, som jeg synes vi skylder funkfolket. Ja. Det litt derfor vi gjør det. Du har faktisk ikke bedt om å gjøre det, men det på en måte nå du har livskrise. Og jeg vet jo med deg at det går over. Det går over. Plutselig en ny hest og en ny bisse, og da festen I gang igjen, ikke sant? Ja. Eller en ny... hva da? Hva tenkte du på nå? Ny mann tenkte du på? ja. ja, det kan være en ny mann. Og så festen I gang. Ja. Neida. Vi skomaker, blir vi din lest. Å, det så hyggelig når du og Morten Hegseth til slutt finner hverandre og gifter dere. Tenkte. Og at dere passer så godt sammen. Jeg ser bromansen når dere møtes på nærs. Vi skal bare, men det nå jo bare trøndere, opp har... til beltespennene hans. Ja, men likevel da, fy faen altså. Man ser jo at dere har puttet LSD under forhuden, begge to. I gamle dager. Ja, men det som blikket. Gøy med Morten Hegseth at Morten Hegseth hadde vært han ville vennen min. Ja. Skjønner du? Jeg var... For du hadde ikke vært den ville vennen Nei, hans. Nei, for du tror at jeg var så vill, men, ja, men jeg hadde villere dager, venner. Ja, men du gikk jo med kjetting rundt livet, fordi du synes ting, smykker var pent, men så da valgte du kjetting. Jeg orket ikke å bruke penger på det, så da fant jeg en kjetting ute. Ja, fordi du synes på bodymap var det for dyrt? Nei, altså jeg var jeg fikk det var den naglegreiene selvs. Jeg fikk en sånn pakke en gang, og der lå det en sånn der nesten som en sånn der isopor-greie sånn kjede rundt. Den brukte jeg. Ja, ikke sant? Det sier alt om deg, så ikke kom og fortell meg. Det ikke å være vill. Det å være vill. Det jo et utseendeaktig villmannsgalskap, gående rundt med lav bukse, med lav tersker, uten fittehår, og dobb I faen meg tunge, nese, øyenbryn og ører. Ørenes og hals hadde jeg dobb I. og Eivind Brandahl. Audun Brandahl. Audun Brandahl. Så... Sånn får du kreft av, sa. Men altså, det var bare en halsbetennelse. Det var det. Men nå går jeg på penicillin fortsatt da. Ja. Fordi den ga seg jo ikke den halsbetennelsen. Nei, men du fikk jo kjeft nok for å ikke kjenne sin egen kropp. Det var så rart at du ble så sinnet på det, fordi at der var Tre dager med 40 feber. Jesus Christ. Hva kunne jeg gjort da når feberen Og først kom? Du bor ved siden av en lege. Du går bort til legen hvis halsen står ut som en tennisball. Ja. Så går du bort til legen og sier... det noe medisin mot dette, tro? I stedet Legen. For så ligger du tre dager ut. Legen kom på lørdag. Kommer du innom klokka 21? Jeg har fremdeles 40 feber. Altså, vet du hva? Jeg sur enda for sånn idiotskap. Jeg sa at jeg kunne lese tekst med deg. Motherfucking så lenge Christ, jeg så kan dum. Ligge på sofaen. Og du sa, jeg tror vi smykker. Sa du da? Ja, så sa jeg, begge to skulle ligge Legen nede. Legen har sagt at du ikke blir smyttet. Saklig. Legen ga deg feil penicillin, så jeg tror ikke vi skal stole på legen. Vi må stole på legen. Jeg måtte til slutt si, fikk du apocillin? Det funker ikke mot det du har. Hvem hadde rett? Det hadde du faktisk. Ja. Men har du tenkt å bli lege? For jeg tok en sånn test på Facebook. Og hva burde yrket ditt egentlig vært? Og så sto det lege. Men så så jeg at det var ditt fjes de hadde skannet som mitt profilbilde. For jeg har jo profilbilde av deg og meg sammen. Kan de bare skanne fjesene så finne hva slags utdannelse? Så I krysspittet ditt så lå det altså en fortelling om at du burde vært lege I stedet for. Ja, fordi jeg kald. Jeg utdannet veldig kald. Ja, og så fikk du jo den negative kommentaren under det showet, så burde du kanskje blitt lege I stedet for da. Mm-hmm. Jeg er enig. Vet du at Martin viste deg den? Han viste ikke, han fortalte meg det. Sånn, her står det nå. Nei, han sa, det har kommet kommentarer under en annonse på Facebook om at du har for lang rumpestand-up. Og at det bare dritkjedelig. Og så gikk jeg rett Stod, I kjelleren. Var det så voldsomt? Jeg tolket det sånn da. Ja. Og så sier han om du slutter å gå ned I kjelleren på en kommentar. Og jeg så glad at du gjør det, for da viser det at det ikke bare meg. Hva tror du faten med hijab går rundt og føler på nå når hun har fått kommentarfelt orama fordi hun skal lede et jævla underholdningsvalgprogram og får ikke lov til å gå med hijab? Og så diskuterte vi det grundig I dusjen. Ja, men det jo ikke Det jo en morsom debatt. Ja, det fordi altså, vi blir for de som ikke, har ikke fått det med seg. Enige.
Ingen blir enig, og ingen klarer å sette pynt. Du må fortelle først hva det ja, det, ikke hisse opp før du forteller nei, folk hva ja, det som skjer. Det hijab-debatten da, som på en måte nå har flere greiner. Hijab-debatten er og nå, blir. Debatten nå, hvorfor får hun I Kristiansand ikke lov til å gå med kostuntals på Dagsrevyen, når hun med hijab får lov til å lage underholdningsprogram I... Med hijab? Med hijab. Sånn, ja, men de Dagsrevyen får ikke lov til å gå med eller, symboliske, religiøse symboler. Det som irriterende, som jeg sa til Martin, ja, men jeg som fri feminist ja. Og heks, må få lov til å surne på hijab uansett, fordi jeg takler ikke hijab. Og jeg kunne ønske jeg var Hadia Tajik som kunne si, jeg imot hijab, og stå selvfølgelig uten å være nazifrisøren fra Bømlo. Heisen eller Bømlo. Eller hvor faen det var fra. Hennes. Ja. Hun var, altså, det nettopp det at du føler deg jo som nazifrisør med en gang du sier jeg hater hijab. Mm. Men jeg må innrømme det, Lisa Tønne. Jeg må være ærlig. Ja, men det så jævlig. Jeg vil ikke. Det kronikkalarm som jeg holder nede. Ja, fordi jeg det orker må ikke å skrive en kronikk der jeg sier jeg hater hijab. Nei, for da får du... Det som synd da at nettrollene... Som, men du vet at nettrollene som bruker... Men nettrollene blir jo glad I meg. Ja, det det jeg mener, fordi nettrollene bruker jo hijab-debatten for å ytre seg og si ja, fy faen, for her det noe vi alle kan være enige om, føler nettrollene. Ja. Mens nettrollene sin agenda jo ha deg til helvete ut av landet. Det jo ikke din agenda. Din agenda bare som fri norsk kvinne, så synes jeg ikke at et hodeplagg påtredd deg av mann for lenge siden, så synes jeg at når vi sier til deg, du har full frihet, så synes jeg du bruker friheten feil. Og det der det blir vanskelig, fordi du sier, du har full frihet her I Norge, så skal alle få gjøre som de vil, bare de ikke går med hijab. Ja, det går ikke an å si. Og jeg vet at det feil, men det jeg synes feil. Hva det som vanskelig med hijab for deg? Hijab bare at nettopp det du sier, du føler at det fordi I islam har de sagt, visst nok, ifølge et par imamer, at kvinnen skal dekke seg til, fordi hun skal ikke være fristende for alle der ute. Hun tilhører mannen. Og så sier folk, nei, islam sier ikke det. Ok, da sier ikke islam det. Og så sier de kvinner med hijab, jeg går bare med hijab fordi jeg selv Like, det et religiøst plagg, så jeg viser verden der ute at jeg muslim. Det samme med kors, ikke sant? Mm-hmm. Hvis jeg hadde sett et så stort kors som en hijab så hadde jeg vært like sur på korset. Altså hvis du hadde, hvis den norske... Eller kalotten til jødene, hva heter den? Norske kippen, drakten. Kippen, kippet, altså hvis den kristne drakten hadde drill. Vært en hatt med et kors foran I panna. Ja. Som skulle seile av gårde, ja. Da hadde du ikke likt det heller. Og hvis på en måte alle katolikker, særlig de der nymotens katolikkene, som innenfor Ring 3, liksom, ja. De hipster-katolikkene, ja. Hadde måttet gå med pavehatten, så hadde jeg jo sagt idiot, liksom. Altså, det nettopp det. Og jeg synes jo ikke man skal gå med kors på Dagsrevyen, Men jeg synes jo man skal kunne gå med kors hvis man lager et underholdningsprogram og driver med det. Jeg blir jo ikke provosert av korset til Sylvi Listhaug. Jeg blir provosert av hele sulamitten. Det problemet mitt. Men altså, du blir jo allikevel ikke like provosert, skjønner du? Nei, det det. Av kors og sånn som du blir av hijab. Du blir mest provosert. Det fordi at det... har det også noe med på en måte islam, at den at det litt sånn brautende, at det litt sånn veldig, og det jo en del kvinneundertrykkende holdninger ute og går. Det vel bare det at det så veldig, at de så veldig opptatt av, selvfølgelig som en minoritet, så man veldig opptatt av å få si «jeg muslim». Blir du provosert av det? Noe annet. Det det du blir provosert? Og så samtidig I debatten så sier de «du ser bare hijaben». Du ser ikke menneske. Ikke sant? Og så sier vi, ja, men det jo du som sier det. Det du som snakker med hijaben. Jeg synes bare det å følge noens, altså en boks lov, ja. Synes jeg blir feil. Og det å tolke religion, for meg det helt vilt uansett at folk tror på Gud.
Ja. Uansett hva slags Men det kan du ikke, det en debatt, den kronikken kan du ikke skrive. Og så, når de da velger å gå med et symbol for å vise at jeg tror på Gud, som jeg synes ser hemmende ut, og lite fritt ut, altså jeg synes i varmen, jeg synes i kullen, jeg synes i klæret, jeg jo, og jeg et menneske som går med mye dumt. Men ja, jeg synes hijab det dummeste jeg vet om, fordi de trekker inn håret, de gjemmer det øret, altså den, på en måte det der, hvis du bare ser de der dritsekste jentene som bare har slengt et sånt lite tynt sjal litt over håret sitt, mm. så ser det jo så mye mer fritt ut enn den stramme sama-hijaben. Det fritt å være sexy? Ja, det fritt å på en måte la håret og alt flagre. La fitta flagre fritt. Men tenker du inni deg da at de egentlig skulle ønske at de kunne få la håret flagre, og så får de ikke lov til det? Tror du det tvunget? Neida, jeg tror ikke det tvunget. Det jo bare tvungen hijab. Tvungen hijab og... Og tvungen Mitchell. Ja. Altså på mannen det tvungen Mitchell, men ja. Det blir jeg også provosert av, og det du og jeg har jo knapt klart å se siste sesong av Skam uten å skamme oss over tvungen Mitchell på de guttene. Tvungen Mitchell og flatt bakhode. Men det jo nettopp det at det på en måte, jeg venter på oppgjøret som selvfølgelig de generasjonene, de nye generasjonene skal gjøre mot foreldrene sine, og de må jo bare vente og vente og vente blir på at de dæver. Blir du provosert av skam da? Jeg blir irritert. Blir du provosert irritert. Av at ikke Sana hadde opprør? Ja, jeg blir irritert på at hun ikke opprør, men jeg synes det riktig fordi det nettopp tusenvis der ute som ikke gjør opprør, som velger å si jeg vil vente på en muslimsk mann, og jeg vil bare være sammen med en muslim, og det må jeg få lov til å være. Det viktig for meg det at han en god muslim, i stedet for at han et hyggelig menneske. Altså det men det så slitsomt å godta hijab, at man blir pottesur av en sånn debatt, fordi man føler at Kjetil Rollnes blir min beste venn, og det har jeg ikke lyst til. Og hele Facebook hører bare, jeg får høre det, og så mener du akkurat det samme som deg, og så tenker du, faen, jeg så jævlig menneske. Ja, men det som, det som gøy med den debatten her, jo at det går ikke an å bli enig. Vi kan aldri bli enig. Dette en av de tingene man bare må bli enig om, at man uenig om. Man kan ikke bli enig. Du kan ikke presse ditt syn på at man skal kunne være fri og gå med sexy sveis under tynt slør og du kan ikke bli enig i at det deres valg å dra alt håret inn under stram hijab og gå i alskens vær i disse både burka og niqab og hijab og, altså vi kan ikke bli enige og jeg veldig for eksempel rasister må slutte og det som så jævlig irriterende at de besudler jo til i valgkampen nå, så besudler de til, de begynner å dra inn norske verdier, bladi, og de drar inn hijab-debatten for å kunne være rasister uten å bli tatt på det. Ja, ikke sant? Og da, du må... da en av dem? Nei, men du jo da en av de som sier at du vet at det oppleves rasistisk når du sier dette. Fordi at hijab-debatten der den så det umulig å ikke høres rasistisk ut når du diskuterer det hodeplagget. Altså, jeg tenker sånn. Det sikkert fordi du føler at du skylder. Liksom, jeg føler at jeg skylder moren min som sto og krevde så mye rundt seg for å få sine rettigheter som fri kvinne på 70-tallet. Altså, jeg føler jeg skylder moren min som måtte stå foran abortnemnda og si, ja, men jeg går på spiral for å ikke få barn, og nå jeg blitt gravid, og dere fire mannlige legene på over 60 år sier til meg, jo, du må bære fram det barnet når jeg har satt inn spiral for å ikke bli gravid så jeg likevel blitt gravid for den ikke satt inn riktig, da må jeg få lov til å ta abort og så skal de vurdere fire mennene og mora mi skal få lov til å ta abort jeg føler jeg skylder henne at Sofie Lise skal få lov til å se helt gæren ut i fjes og kropp fordi hun superfri, som jeg også synes dumt men der det mest latterlig liksom
Men jeg synes ikke hijab latterlig, jeg synes hijab provoserende. Jeg blir mer provosert av hijab enn puppene til Sofie Lisa, det skal jeg jobbe med. Jeg skal begynne å lære meg å bli pottesur på begge deler. Ja, for begge deler handler... Jeg blir jo jævlig sur på Dobby, altså at Marit Bjørgen har tatt ut Dobben, for eksempel veldig godt for meg da. Ja, men... For det var en hijab for meg. Det var at jeg nesten faen ikke klarte å se henne prate på TV, men den dumme øredobben i... Og det det samme folk som har dobb I mellom nesebordene. Oksedobb. Da jobber jeg så mye med meg selv. Da sier jeg, la henne være fri. La henne være okse. Ja. La den kvinnen få lov til å okse på seg. Og henge tau og slenge det rundt. Men la henne Men det hijab-debatten kan du på en måte ikke sammenligne med Sophie Elise. Du kan ikke sammenligne noen ting. For Sophie Elise, der handler det jo, hun fri. Hun fri til å gjøre akkurat hva hun vil, og der handler det mer om hvordan samfunnet vårt har blitt med kroppsjag og kroppspress og bla-di-bla-di-bla, og jeg god nok som du og dill-dall. Vi har så jævla mye tid at vi har faen meg tid til å sitte og granske vår egen. Åh, jeg føler meg, jeg har det ikke så bra, jeg har suttre-puttre. Ikke sant? Men der jobber jo hijaben andre veien igjen. Den fjerner jo kroppspress igjen, da. Den fjerner jo det der med at du skal... se sånn og sånn og sånn ut, for der ser man jo da ser man jo likere ut igjen. Mm. Og det jo det som problemet, ikke sant? Og det vil du ikke. Nei, så heller. Jeg strever, ja, men jeg føler på en måte at... Så sånn sett kan jo hijaben også være, på den måten kan jo den være feministisk. Men det interessant det å se på en måte også at Frankrike, som liksom virkelig frihetens vugge, som startet alle de frie revolusjonene, som gjør at hele Europa fritt, og som gjør jo nettopp at folk kommer til Europa, for her kan du være fri. Det derfor du sitter med et brennende hat mot religiøs tankegang, fordi du vil ikke at et land skal bære preg av for mye religiøsitet. Og hvis du ser for eksempel da for mye hijab et sted, så føler du at dette feil. Det et eller annet, da må jeg sitere Shukat Changesi, min personlige trener, far, ektemann, elsker og fetter. Hvorfor dro du hit hvis du må ha moské? Dro du ikke nettopp fra alle lovene den moskeen ga deg? Han mener det. Så det jo ikke det jeg satt på spissen. Du drar jo fra IS, fordi IS vil drepe alt og alle og gruppevoldta deg. Ja. Ikke fordi imamen som ropte bønnerop klokka 5 om morgenen var irriterende. Det skjønner jo jeg også. Mm. Men det så rart at at jeg strever med det langt inn I brunost og bunadsjela, liksom. Jeg hater meg selv. Du skal være fri, alle her skal være fri, men du, hijab-kvinne, du bruker friheten din feil. Det så vanskelig. For faen, ass. Men det går ikke uansett, nei. Og jeg føler meg gammel. Jeg føler meg skikkelig gammel. Men det jeg som synes jævlig, sånn. Og det jeg synes... Jeg håper mine barn gir fullstendig faen I det, men da også håper jeg at mine barn kan gå på La Rambla, uten å bli ramlet over av varebil, liksom. Og det vet jeg jo ikke kommer til å skje. Ja, men ikke sant? Fra resten av våre barn må alltid frykte gågate. Og det har jo ikke noe med hijab å gjøre. Nei, for det nettopp det, men det den diskusjonen som alltid kommer I kjølevannet av hijab, og derfor så blir hijab-debatten helt feil, for du gjør det jo selv nå. Nå sitter vi og snakker om hijab, og så ender vi opp I lastebil på La Rambla. Ja, men det rart, fordi man føler at man skal være åpen, og så man åpen, man åpner alle grenser for eksempel. Nå sier jeg jo ikke mann. Nei, men altså vi da, ja. Europa, åpne grenser, alle skal tolereres, hvem som helst skal få lov til å ha, og all religionsfrihet og ytringsfrihet lov, og det ser man på kommentarfelt, og dessverre hvordan folk stemmer, ikke sant? At Le Pen kan være en presidentkandidat, og at Sylvie Listhaug kan si fucking jævla hva hun vil, viser jo hvor åpne vi president. Og Donald Trump. Har fått russisk stemme mm-hmm. I sveisen,
så viser jo det at man nettopp derfor ikke klarer å se hijaben for bare trær. Man klarer ikke å sitte og bare se hijab og ikke tenke lastebil på La Rambla. Fordi man klarer ikke å skille, fordi det jo terrorisme som vi har skapt. Vi skaper det, vi klarer faen ikke å ordne opp. Klarer faen ikke, vi bare bomber alt og sitter. Og det derfor det viktig. At man sitter og kjøper mindre iPhone. Det skal jeg tenke faen meg på neste gang jeg får lyst på iPhone. Fordi hvis vi bare sitter og grafser og grafser og grafser, alt det lille grafset jeg driver med, gjør at hele jævla verden fucka. Det gammel operasjon dagsverk ideologi man må tilbake til. Men du vet jo at denne hijab-debatten dessverre også hjelper. Sånne som FRP må få stemmer, ikke sant? Ja, ja. Fordi de pusher denne debatten foran seg hele tiden, sånn som at de nå sier det der, hvorfor kan ikke hun og hun fikk bruke kors? Hvorfor? Og svipp, svapp, svopp, så vi inne I debatten om terror og åpne grenser. Og nå hørte jeg jo Sylvie Listhaug ønsker jo nå at også psykisk syke skal kunne utvises. Ja, men det var, de kunne få lov til å utvises om et år. Ja, altså først være psykisk syke et år. Først måtte det være litt psykisk syke, og så var det rett ut. Hvis det forsvarlig, så var det sånn, ja, men da hører du jo at det du sier ikke forsvarlig, så da det veldig rart at du avslutter argumentet ditt med, hvis det forsvarlig, og sender deg ut. Jeg vil gjerne utvise hun som drepte hun 17-åringen på det kjøpesenteret I Kristiansand, men hun jo dessverre urnorsk uten hijab. Så hun kan vi ikke sende ut noe sted. Men vi skulle hatt et land, vi skulle sende henne da til Mexico, som det ondskapens land. Ja. Der kan vi sende hun psykisk syke jenta, som gikk rundt og drepte folk med kniv I Kristiansand. Så enkelt det. Så vanskelig det, ikke sant? Men hun, altså du mener å sende henne til Paradise Hotel? Ja, der kan hun gå rundt. Kniv edition? Ja, der kan hun gå rundt. Og veive drita med GT. De får jo ikke så mye drikke, faktisk. Nei. Du det? Da blir det jo liksom ny Hunger Games. Ja, og hvis du på perra, så det altså sånn at hvis noen blir for fulle, stenger de barn. Gjør de? Ja. Hvorfor det? Nei, for det skal ikke være møkings, liksom. Men de blir jo ganske fulle, da. Ja. Men de hamstrer da litt I drikket. Det ganske lite. Det liksom en kort prosess. Det ikke lang, lang kveld med hæla I tak og show, show, show. Ja, men da blir det jo bare noen dvalefylla også, så det ikke vits, det må være knallhardt rett på shotfylla. Ferdig. Altså, jeg blir faktisk, nå kommer jeg på hva som provoserer meg like mye som hijab. Ja. Ansiktet til Alex fra Paris til, altså det brune fjeset. og det jålesveisen hans. Sånn jålelugg, sånn vestkantlugg. Med Bergens dialekt. Så jordet, det så vondt å se på at det faktisk klikker inni meg. Men han, stakkar, han jo et sånt brunt, brunt dovendyr. Ja, altså der blir du jo faktisk, du får lyst til å si, du for brun, altså der du for man brun, lov til. Du må sendes ut. Ja, altså brun, at man får lyst til å bruke alle rasistiske uttrykk på et sånt menneske. Han grusom og slapp. Det som det eneste positive med Alex, at Martine Lunder virker som en oppegående tjej. ja, ja, hun jo bare sånn der, herregud, skal ikke hun inn I politikken, tenker man, når de to går sammen. Men jeg har jo da, for det jo what happened to the Paradise-deltagere, ja. Hvis du scroller deg gjennom, ja. Har jo funnet, altså hun, Isabel, ja. Råd, eller hva hun heter, hun som var fra forrige sesong, som, altså, med altså, Pierre og Martina, brua. Den, altså hun har operert seg nå så ekstremt mye, at du kjenner den nesten ikke igjen. Der det så mye oblasjones, så I dette sunne, frie samfunnet vårt, det jævlig mye fucka enkeltpersoner. Fordi, hva var det? Det var altså da, hva skjedde med Jorunn Stiensen og sånn, ikke sant? Nå skal hun være med, skal vi danse da? Mamma til Michelle har trukket seg fra, skal vi danse? Hvorfor det? Fordi det masse ting som kjøper han på privaten, hun vil gjerne dele det med alle, men det litt vanskelig for henne. Nei, det litt vanskelig for henne å dele faktisk. For hun vil gjerne dele det? For hun gjerne vise at hun har et privatliv. Nå har hun lyst bryllupet. Ja, hun kommer ikke på, I dag det høstlansering til TV2. Skulle hun egentlig gifte seg? Ja, skulle gifte seg med Jan. Men Jan vil ikke? Hun vil ikke. Hun må ta en liten pause før bryllupet. Og få barn med noen andre, først? Jeg vet ikke.
Det faktisk friheten I Norge å ja. Kunne få barn med hvem du vil. Også Jan, en gang til. Hvis du vil. Og også noen andre enn Jan. Du kan få barn med hvem du vil. Vi andre driter faktisk I det. Ja, og så kan du gifte deg med Jan. Og han familien andre. Til mamma til Michelle. Du kan ikke gifte deg med flere. Familien til mamma til Michelle synes det faktisk ikke så veldig gøy at hun har så mange barn med andre, og at skriver om det på bloggen og sånn. Det ikke så hyggelig for henne. Nå skal hun skrive om privatlivet sitt. Altså, men nå skal hun vise at hun har et privatliv med å skrive om privatlivet sitt. Ja, så mamma til Michelle, hun sier at hun må få lov til å ha en pause, og komme til å skrive til oss andre der ute, hva det som egentlig skjer. Men hvem skal være med I stedet for henne? Ja, det det. Og det synes jeg alltid så gøy når noen trekker seg fra Skal vi danse. For det første det jo jævla mye jobb. Men har du sett den line-upen på Skal vi danse I år? Ja, Ellen Elias med. Mm-hmm. Ellen Elias, og så Grunde. Ja, ikke sant? Det, apropos det var det. Apropos Perra, så det jo gøy at nettopp, liksom, hva skjedde med? Og Genghis sånn, Khan, eller han med? Ikke Genghis Khan heter han ikke. Tvungen Mitchell med. Ja, tvungen Mitchell med. Men det synes jeg med, så synd. Ja, fordi her hadde du en kredserie ja. Der, som kunne gjøre deg verdenskjent. Ja. Dra heller til India og bli stor stjerne. Nei, men her klassisk. Og syre hadde lyst til å bli kjendis og med på kul kredserie. Og så går du rett inn I TV2s klør og sier «Jeg skal være med, skal vi danse?» runde 142. Men det fordi mitt dansekrav ikke finnes lenger, ikke sant? Han hadde jo passet I mitt dansekrav I stedet for. Ja, mitt dansekrav var jo veldig morsomt, men det jo når man ikke tør å satse mer enn en gang og si, nei, ikke likevel. Det så veldig gøy når tvungen Mitchell skal danse rumba? Altså, jeg blir liksom sånn, har han ikke sett på det? Det gøyere enn når Tommy Steine skal danse rumba. Nei, for Tommy Steine danse rumba vil du gjerne se. Det vil du ha som en gif, liksom. Men du vil ikke ha tvungen Mitchell gjøre nedre voksendans som du ser han tvunget av TV2-konsernet til å gjøre. Det vil du ikke. Du vil ikke se en ung, fantastisk gutt bli ødelagt I paljett-tights. Nei, Det nettopp det. Se hvordan det gikk med Åslaug Engmark, sier jeg bare. Så vær litt forsiktig med Skal vi danse. For det faktisk farlig. Man blir for overtenning og bruker opp hjertet sitt. Det faktisk farlig, Lisa. Og være med Skal vi danse? Ja, det det. Jeg skal aldri være med der. Du hadde aldri blitt spurt. Hallo, du ikke invitert på Elfesten engang. Jeg har allerede blitt spurt. Ja, det sant. Ikke denne runden, da. For du har ikke tungen mitt så lenger. Nei. Nei, men altså, det var jo veldig gøy. Med Elfest, du har vært på Elfest. Med Elfesten at ikke du var bedt dit. Fordi etterpå når jeg lukket døra. Jeg kom på at det, ikke, at det var Costume Awards jeg var på. Ja, selvfølgelig. Mm. Og der du bedt hvert år for goodiebag og alt mulig, Lisa. Så Costume liker deg bedre. De liker innvandrere ja, men hun hijab over Belmuktarøyet. Ja, men hun som har skuldre, ører rett I skuldre, hun liker ikke meg. Nei, Signe liker ikke deg. Og Signe var veldig fresh. Du skjønte med en gang hvem det var. Mm, og Signe var veldig fresh. Jeg roste henne. Hun hadde YSL-veske. Dessverre var det en annen som også hadde YSL-veske. Så det var jævlig kule vesker. Dyre vesker. Ysel. Ysel-veske. Ja. Og jeg fikk ros for henne som Maurits øredobben mine av Signe Fardal. Så hadde de jo Bangshot, som jeg kaller det, men Bangshot. Mm. Mafaka. Mm. Sang to ganger, fordi de hadde litt lite underholdning, og folk fikk ikke med seg første gangen. Jeg sto med Emma Claire, eller Emma Hjort, som du kjenner henne som, og tittet litt på det, og tenkte med mitt stille sinn, her burde jeg danse, fordi jeg som komiker krever jo at folk skal være med på min stand-up, hvis jeg har stand-up. Ja. Og jeg sto bare rett opp og ned, og så, som om det var et maleri, sto jeg og så på Bangshot. Ja, men det jo norske kvinne på konsert. Norsk kvinne 37 må ikke begynne å danse til Bangshot når klokka 12. Men det burde du gjort, hun var jo ganske ingen, full. Ja, men jeg kjente ingen på den festen, så når Magnus Devold kommer bort, for da jeg følte at Emma Claire ikke var så god venninne som jeg trodde. Ja, for hun var ikke så interessert I deg. Hun hadde flere venner. Ja, hun synes du var litt kjedelig. Ja, og det jeg jo. Og så kommer Magnus Devold, så sier jeg, endelig, hvor har du vært? Han sier, endelig, hvor har du vært? Ja, for han var vett. Og han jo så høy, så jeg sier, hvor Vendela? Han bare, der hun. Hvor Peter Stordalen? Han ikke her. Han hadde full kontroll. Så går vi bort, tar bilder på sånn vegg, fordi vi kjeder oss, venter på at Henrik Todesen skal dukke opp, men han
knulle rundt på folk. Jeg vet ikke faen hva han holdt på med. Han tok ikke telefonen, svart på SMS. Jeg henger litt med Vanessa Rudjord. Jeg henger litt med dama til Dr. S, altså Malin. Dr. S? Altså i Klovner i Camp. Åja. Venn av fingeren, som vi la med studio av. Det derfor jeg liksom føler vi venner her nå. Og det gøy at de har alle kallet navn. Og vi hang veldig masse sammen, faktisk. Jeg såret følelsen hennes, fordi jeg sa, det bare sånne som dere som bedt hit, så da mente jeg, dere som ikke ordentlig kjendiser. Da tenkte jeg, ja, dette var litt for ærlig. Ja. Det provoserende. Snakk for deg selv, din jævla hijab-dekte fitte, tenkte jeg på meg selv. Ja. Og så tok jeg litt bilder rundt omkring, kjente meg. Plutselig dukket Jonas Bergland opp, hadde sneket seg inn på festen. Åja, for han var ikke invitert. Han var ikke edru, nei, han var mer edru enn meg, han gikk etter hvert. Han jo ikke kjent og har ikke mote. Nei, ikke sant? Så han hadde ingenting å gjøre der. Nei. Og det var bare bloggere der. Og Maria Mena, og Mena at jeg hadde gått, så det var liksom ikke på en måte noe å hente der. Gikk hun tidlig? Ja, hun gikk tidlig, og det var knusning av vaser. Fikk du ikke kloke ord? Og søling av ting. Det var... Fikk du ikke kloke ord? Fikk ikke kloke ord av Mena. Og da, hva poenget da, tenker jeg? Når du drar på Elfest, har mobbet da din beste kollega. Ha, ha, ha. Du som adoptert fra Iran. Du er utenfor. Du er utenfor. Jeg måtte kjøre deg til festen. Ja, og det fortjener du. Og så sitter jeg og ler av dette. Og så i går så forteller jeg deg, jeg fikk sånn følelse at Jenny var sånn alene i barnehagen. Og så lo vi av det, fordi Jenny klarer seg, hun bryr seg jo ikke om folk. Og så sier du også, ja, Lola så er sånn som får ikke vondt av å henge alene. Hun liker jo å henge alene, og ja. Jeg klarer jo ikke i mitt adoptivhjerte, klarer jo ikke jeg å forstå det. Så jeg blir jo sjalu. Hvis veninnen hennes har med seg andre veninner hjem, da, så blir jeg sånn, du skal ikke ha andre veninner enn meg. Mens Lola er sånn der, ja, skal du ikke gå bort og leke med de da, sier jeg. Nei, jeg gidder ikke det nå, jeg har lyst til å sitte her og tegne, jeg bare... Du er utenfor! Ja. Og hun føler seg jo ikke utenfor. Nei, ikke sant? Og da tenkte jeg sånn, så hyggelig da, Sigrid, der Lisa forteller akkurat det du også har angst for, og så klarer du å rippe opp i det på Elfesten, og si, du er ikke invitert, du er ikke invitert, du er ikke invitert, skjer 100 ganger. Du er dårlig samvittighet for det. Ja, så gikk jeg i meg selv og skammet meg, og hva skjer da? Karma-poenger rett i fleisen. Hva skjedde? Jeg kommer i barnehagen, og de sier, Jenny har vært lei seg i dag. Hun har vært helt alene. Sittet i skogen og grått. Nei! Jo! Jeg er så dårlig, mor. Og det er jo veldig gøy, for jeg er jo en dårlig menneskekjenner. Det vet jeg jo. Ja, det vet jo jeg også. Men, skal jeg hjelpe deg litt med barnet ditt? Ikke når du og jeg var helt enige om at de var dritkule, de barna våre. Nei, men jeg er jo, jeg kjenner jo mitt barn. Jeg kjente jo allerede på det, og så tenker jeg, nei da, det går bra, nei, så kjente jeg riktig. Hvis du kjenner på det. Det viser seg at jeg hadde kjent riktig. Ja, hvis du kjenner på det, så må du ikke tenke nei da. Altså, jeg har kjent på det, men jeg vet at jeg kjenner på mine ting, og når jeg da hører Lola snakke om dette, og sier, nei, men jeg har ikke noe lyst til å gå bort dit nå, da vet jeg at hun har kontroll på sine følelser. Og så, jeg hadde jo ikke snakket med mitt eget barn i barnehagen når jeg hadde for å jobbe med deg. Men du må snakke på kvelden. Snakker du ikke på kvelden på sengekanten? Jeg rakk jo ikke det å snakke med henne før jeg da fikk beskjed. Så snakker vi jo rett etterpå med det. Hva sa hun da? Da sa jeg, da, når vi da sier så sier jeg, har du vært litt lei deg i barnehagen i dag? Spurte jeg da. Og så sa hun, ja, jeg var kjempelei meg, fordi det er ingen som vil leke med meg. Så sa jeg, men har du ikke lekt med noen i dag da? Jo, da hadde jeg husket å ha lekt med den og den og den. Ja, ja men så koselig da. Og så er jo Jenny ferdig med det liksom. Og så møter vi mor. Nei, så er vi på verandaen. Ser polakken nederst i hagen. Roper, mormor, vi har lett etter deg. Mormor sier, jeg er nede i hagen. Jeg må skynde meg, det regner i Bærum. Det regner i Bærum. Fordi vi har jo såpass god utsikt at vi ser at det regner i Bærum. Ja. Og så, men hvorfor og da, må hun skynde seg fordi det regner i Bærum? Hun luker jo, og, luker. Og hvis det begynner å regne, da står du ikke og luker. Nei, ikke sant? Så da, og hun er ikke vanntett. Nei, hun er ikke det. Nei. Du gidder ikke å stå i regnvær og luke. Nei. Så nedre. Du gidder ikke mora mi å ha det. Nei. Nei. Så da går hun inn. Da går hun inn. Luker sitt eget. Rassøl. Ja. Ja. Og så roper jeg til mormor. Ja. Fordi da tenker jeg, vi er ikke ferdige med å snakke om dette, så sier jeg, Jenny, må fortelle deg noe. Ja, åja. Og så sier mormor, hva er det som har skjedd da, Jenny? Og så sier jeg, si det til mormor da. Så sier hun, jeg var lei meg i barnehagen i dag. Hvorfor det da, Jenny? Ingen ville leke med meg, roper hun da ned. Da tenker jeg, ja, nå har hun fått det enda litt bittegrann mer ut. Ja. Oi, det hørtes ikke noe hyggelig ut. Og så ropte jeg da, og Jens har blitt bitt på armen, han har en stor bitmerk på armen. Og så sier mamma, hvem er det som har bitt han? Og så roper Jenny, ikke jeg! Så
Og sier jeg, vel, vel, hvem vet? For det kan ikke barnehagen fortelle hvem som har bitt, ikke sant? Det ikke lov. Så, det kan det da, Jenny. Har det ikke lov å fortelle deg det som hvis Jenny hadde bitt, så hadde de kunnet fortelle det til deg som mor, jo. Ja, men kanskje. De kan ikke si kanskje til deg at Rolf Erik, som også går i barnehagen til Jens. Rolf Erik fra Grimstad går han i barnehagen til Jenny og Jens. Ja, og det han som har bitt. Hvilken avdeling går han på? Han går på... Krusbasille. Ja. Han skal over til stor zone. Ja. Og der skal han zone resten av livet. Raverer bare biter. Det skal jeg ta opp med de barna igjen. Men du må jo snakke ordentlig med Jenny, for du må jo... Hva er det som gjør at Jenny ikke har noen å leke med? Jenny er et enkeltmannsforetak. Jeg har jo også sett Jenny i lek. Altså, barna mine elsker jo å leke med Jenny. Og de er ærlige på at de av og til også ler litt. Ja, ja, ja. Absolutt. Men det er ikke det det handler om. Det handler om at jeg leverer for sent, eller følger for sent, ikke sant? Så jeg kommer for sent, så alle har begynt i lek. Jeg må komme tidligere i barnehagen. Ja, det må du. Det er kjempeviktig. Ja, skal jeg ta gode råd fra en som går i pysj i barnehagen og leverer de 10:30, blir der i 2 timer, fordi den ene var litt lei seg? Nei, jeg kan ikke ta imot... Råd fra akkurat, jeg tar imot mye råd fra deg, men der stopper det, lille Miss Fauntleroy. Oh my fucking uggs ja, and pish god. Så får jeg veldig trygge barn da.